Det ikke bare ghetto girl som går med hoops, det jente fra Vestkanten også. Det altså meg. Jenny Skavlan kjent for å ha mange talentfulle bein å stå på, både som skuespiller, programleder og designer. Nå har hun laget en smykkekolleksjon for David Andersen, med inspirasjon fra Art Deco-perioden. Jeg har jo gått løs på denne designprosessen som jeg gjør med alle andre designprosesser. At det handler jo om tekstur, det handler om farge, det handler om form. Og hvordan disse tingene settes sammen, uansett om det i metaller eller om det i tekstiler. Så her har det også vært den der balansen mellom matthet og blankhet, naturmaterialer og mer sånn stramme materialer. Så jeg falt veldig tidlig for å bruke marmor, fordi det har man jo sett mye på interiørtrender. Og bare sånn som her på Palmen, som jo et veldig sånn ærverdig sted med liksom 70-tallspreg, så finner du marmor der også. Jeg synes marmor har en veldig sånn, den ganske sånn kamelonete, den passer inn her og der, og den litt sånn rampete, og så den ganske sånn stilren. Så jeg var veldig tidlig sikker på at jeg ville prøve å bruke marmor på smykker, noe som har vært en utfordring, for det har ikke vært gjort så mye før. I årevis har Jenny designet og laget egne smykker, vesker og klær. I fjor giftet hun seg som kjent i en egendesignet brudekjole med håndplukkede vintage-elementer. At designeren vet hva hun vil ha, også blitt tydelig i smykkekolleksjonen. Nå jeg veldig petimetere på gulltoner. Da. Jeg kan synes at gull kan bli for grønt, jeg synes det kan bli for rødt, jeg synes det kan bli for kaldt og for varmt. Så jeg har et veldig sånn sensitivt øye for sånne ting som kan være litt plagsomt i hverdagen. Men kommer godt med her. Så det det har blitt. Er det liksom sånn en type smykker du selv har savnet å se i butikkene? Ja, jeg en sucker for hoops, sånn som jeg har på her. Og det har jeg alltid gått med, og det har ikke alltid vært like kult, men jeg føler meg som sånn Jenny from the block. Jeg føler meg litt sånn, den gang jeg har på hoops, og det har jeg liksom alltid brukt hele livet. Men jeg har måttet gå og kjøpe dem på mye sånn billigbutikker, fordi det ikke så mye sånne fine smykkeforretninger som selger hoops. Så jeg har savnet hoops i bra materiale. Dette jo da sølvhoops som gullforgylt, så de holder jo en stund. Så synes jeg de har fin tykkelse på, fin størrelse. Og så de matte på utsiden og blanke på innsiden, så det får et litt sånn eget preg på. Så hoops har jeg savnet. Litt sånn luksushoops. Fordi det ikke bare ghetto girl som går med hoops, det jente fra Vestkanten også. Det altså meg. Så det har jeg laget.